Har du sett noe liknande før? Nei, aldri. Hva som er viktig for en festivalfotograf? Ja, det er rett og slett å ha fokus på artisterne og det som skjer rundt der. Det er mange tøffe øyeblikk som kommer. Er det et bilde du jakter innen festivalene? Hele tiden. Synes du det kjekt å være her på Førdefestivalen? Ja, jeg synes det veldig kjekt. Synes du at stemningen også er helt på topp? Den fantastisk. Det jo så grønt og frodig og flott der, og det jo veldig liv på tunet. Det noe mat du kan anbefale? Ja, vi har noen nydelige hjorteburgere som helt topp. Ja. Førdefestival, you're fabulous. This is Lopa Qatari from BBC Radio 3. This is Ellen Cranage from RTE Irish National Radio. All the best with your wonderful Féidir Festival. Det jo ikke bare en festival, det jo Førde. Internasjonale folkemusikkfestival. Så det slik at hele, altså det ikke bare Norge, men det folk fra utlandet som kommer til Førde. Og det jo, det stort. Og når du står der på dine scener med 2000 mennesker, og du får de artisterne fra hele verden, som bringer verdensmusikken og folkemusikken fra andre kulturer til Førde, og du blander det med norsk haringfele, og hva det nå folkesong og det hele, det kraftige saker.